Det var omtrent 40 gjester i cocktailselskapet til Jerry og Samantha den kvelden. Det var den vanlige trengselen, det vanlige maset og den vanlige vanvittige støyen. Folk måtte stå tett inntil hverandre og rope for å bli hørt. Mange gliste og viste hvite tenner med påsatte kroner. De fleste hadde en sigarett i venstre hånd og en drink i den høyre. Jeg beveget meg bort fra den gruppen min kone Mary sto sammen med og manøvrerte meg mot den lille baren i det borteste hjørnet av rommet. Da jeg nådde frem dit, satte jeg meg ned på en barkrakk og snudde meg mot rommet. Jeg gjorde dette for å kunne se på damene. Jeg satte meg til rette, lente ryggen mot barkanten og nippet til whiskyen, kikket over kanten på glasset mitt og vurderte damene en etter en. Jeg studerte ikke figurene deres, men ansiktene. Det som interesserte meg var ikke så mye selve ansiktet, men den røde munnen som jeg betraktet som det store midtpunktet. Og selv da var det ikke hele munnen, men faktisk bare underleppen jeg betraktet. Jeg hadde nylig oppdaget at det var underleppen som avslørte alt. Den sa mer enn øynene. Øynene hadde sine hemmeligheter. Underleppen skjulte svært lite. Ta for eksempel Jacinth Winkelmann som sto nærmest meg. Legg merke til rynkene på den underleppen. Noen var parallelle, og noen strålte radialt utover. Ingen mennesker har det samme mønstre i rynkene på leppene, og ved nærmere ettertanke tror jeg man kan knipe forbrytere dersom man hadde leppeavtrykkene i et register hvis den skyldige for eksempel hadde drukket av et glass på åstedet for ugjerningen. Underleppen er den du slikker eller biter i når du er urolig til sinns. Og det var nettopp det Martha Sullivan gjorde da hun på avstand iakttok sin innbilske ektemann som klinte seg inn på Judy Martinson. Du fukter leppene når du er seksuelt opphisset. Jeg kunne se at Ginny Lomax lot tungespissen gli over underleppen mens hun sto ved siden av Ted Dorling og stirret ham opp i ansiktet. Det var en bevisst handling, for tungen kom sakte til syne, og den gled rolig og fuktig fra den ene siden av munnen til den andre. Jeg så at Ted Dorling så på tungen til Ginny, og at det var det hun ønsket at han skulle gjøre.